Ja, du sliten alt? Hva det for noe? Mm? Du ser som en person. Hei! Hvor flytter du? Vi skal varsle, kanskje? Ah, nei, nei, nei. Dette her, det gjorde vi selv. Det bare en måte å finne ut av det på. Hei! Hvem det? En dev tysker! Hva sa du? En dev tysker! Jeg skal bare sitte der og glo, eller har du tenkt å komme og hjelpe ham? Og denne! Nyskjøysen! Nyskjøysen! Ja, våpen klar! Legg ned våpen, vi er norske! Sunde, vi er norske. Ja.